Odjan en time fra avspark mot Nardo. Hva er i tankene dine? Nei, det er det vi har trent på hele uka. Det er det som ligger i tankene. Bare utføre det vi har trent på, det vi har jobbet på, det vi har analysert. Og ha fokus på arbeidsoppgavene våre. Det er eneste som betyr noe i dag. Sørge for at guttene skjønner at ting også går ikke av seg selv, rett og slett. Går ut for å spille dere eget spill, regner jeg med? Absolutt. Vi skal alltid ha respekt for motstander, men vi har fokus på det vi holder på med. Det er det vi trener hver eneste dag, og så har vi jo selvfølgelig gjort hjemmelekser i forhold til hvordan vi skal håndtere motstander. Så det er en god mix, en god balanse der i forhold til hvordan vi skal opptre.